Men det er en villmann i landsbyen. Du må hjelpe oss. Slapp av. Du vet hva jeg er god til. Nå, si meg. Hvordan ser han ut? Hans hår er blodig rødt. Han slåss som djevelen, men er kledd som en mann. Ja, så? Interessant. Hør etter. Jeg skal utfordre denne djevelen. Virkelig? Jeg er evig takknemlig. Hold kjeft! Jeg trenger ikke din takknemlighet. Stoppe deg. En gang for alle. Kom. Nei!